Velkommen. Vi fortsetter med funksjoner, og vi skal igjen se på eksempelet med denne løperen som sprang 160 meter per minutt og startet med å varme opp ved å gå 500 meter. Vi skal se på to nye begreper, verdi og definisjonsmengde, og hvordan disse henger sammen med funksjonsuttrykket. På bildet her så ser vi grafen til funksjonen. Og funksjonen, den husker vi kanskje, var S som funksjon av T. Nå skriver vi ikke meter, vi skriver 0,16 kilometer. Hun løper 160 meter per minutt, men grafen er tegnet i kilometer. Så da skriver vi også, bruker vi kilometer i funksjonen. 0,16 kilometer per time hun løper, pluss oppvarmingen, som var 500 meter, eller da 0,5 kilometer. Ofte så er det noen områder vi ønsker å se på. Og i vårt tilfelle på den funksjonen her, så er det ikke interessant å se hva som skjedde før t lik 0 minutter. Og det er heller ikke så interessant å se hva som skjedde etter 100 minutter. Så for oss så er det interessante området fra 0 til 100 minutter. Det kaller vi da for vår definisjonsmengde, og det skrives med en stor D, også en liten S under for å markere at det er funksjonen strekning som funksjonen av tid. Så når vi enten får oppgitt eller bestemmer oss for en definisjonsmengde, så skriver vi en stor S, en stor D, unnskyld, med en liten S i dette tilfellet. Og så skriver vi en firkantparentes, 0, for å fortelle hvor definisjonsmengden begynner. Og så skriver vi 100 i dette tilfellet, for å fortelle hvor definisjonsmengden vår slutter. Innenfor definisjonsmengden her sånn, så kan jo funksjonen ha forskjellige verdier. Og alle verdiene funksjonen kan ha innenfor definisjonsmengden, det kalles for verdimengden. Og ja, for vår del så er verdimengden for funksjonen S alle funksjonsverdier som ligger mellom t lik 0 og t lik 100 minutter. Og hvis vi leser av, så ser vi at det vil være fra 0,5 kilometer og opp til 16,5 kilometer. Så verdimengden er altså alle verdier som funksjonen kan ha innenfor definisjonsområdet.